til dagens episode av Vikingpodden, episode 6. Vi som sist I en kjeller på Våland, men til forskjell fra sist så har Torjar blitt frisk fra koronasykdommen sin, så velkommen til deg, Torjar. Vikinggutt på Twitter. Vikinggutt på Twitter, han med oss, og det også læreren fra Madla, Lars. Hei, hei, Alexander. Kjent. Hei. Yes, før vi går I gang med dagens episode, der vi blant annet skal snakke om kampen mot Mjøndalen, og vi skal ha vår faste spalte, Gjett Elveren, og snakke om neste kamp som borte mot Vålerenga, så vil jeg bare begynne med å gi en shoutout til noen vi veldig takknemlige for. Kriminell kunst. Yes. Ja. Fordi, hva heter denne sangen som går før podden vår begynner? Og kanskje akkurat nå, faktisk. Den går litt I bakgrunnen, kanskje. Ja, kanskje. Ja. Spennende. Ja. Hva heter den, Lars? Nei, den heter Her kommer viking. Ja. Veldig bra, bra låt av kriminell kunst, som vi alle veldig fan av. Jeg føler kanskje, spesielt meg og deg, tror jeg har en ekstra stor kjærlighet for kriminell kunst. Det kanskje noe av det som binder dere to sammen. Ja, det en av de tingene vi bonde over. Vi triller ofte på en Kilimanjaro. Det riktig. Minidisk I beltet. Dusj og sjerk, så ja, så vi der. Så det en av dine favorittlåter av kriminell kunst, Pamela? Det den desiderte favorittlåten. Altså, Pamela den kuleste låten som laget av en stavangersk artist. Ja, ja men det bra. Jeg, de må jo alle sjekke ut på iTunes og Vimp. Og Vimp, ja. Faktisk. Og Spotify. Ja, nei, men nå det mye fjasing, men helt seriøst, sjekk ut Miami Nice fra 2017. Det veldig bra EP av kriminell kunst. Og takk til kriminell kunst for at vi får lov å bruke de som jingle I vår podcast. Men nok om musikk. Vi skal snakke om dagens kamp, og vi går til Lars. Han får ofte de kjipe oppgavene, skal evaluere de kjipe tingene fra kampene, men du kan få begynne I dag, Lars. Så du står fritt til å fortelle dine inntrykk fra kampen mot Mjøndalen. Jeg enig med Bjarne Berntsen at det var framgang I dag I forhold til de to forrige kampene. Jeg synes også at Viking skapte nok til å vinne, men burde skapt mer. Så det lyspunkter, men det også ting å ta tak I. Veldig kjekt å se både, skal jeg si det nå, eller skal jeg spare det til titt på det? Nei, kjør på du, Lars. Ja, nei, for Joe Bell var god I dag, I tillegg til de to som debuterte fra start, I tillegg til Joe Bell, det var jo De Sousa og Auklend. Synes jeg var veldig gode. Mm. Det var kjekt. Så litt mer presisjon I siste tredjedelen, så kan det bli bra det. Så kan dette ha vært vendepunktet som får oss opp igjen. Torjar, du blåste jo litt ut her nå før vi begynte å ta opp. Du var ikke så happy som kanskje jeg hadde forventet. Du så jo kampen med din morfar, så jeg har ikke sett den med deg I dag. Nei. Men det som gjør meg litt forbannet når jeg ser på det, jo det at du møter et lag som kom til Stavanger for å legge seg bakpå med 11 mann I en egen boks. Som ikke, det jo en grunn til at de ikke har sluppet inn mål tidligere I sesongen. De vanskelig å bryte ned, men så det jo også en grunn til at de kun har skårt et mål. De gjør jo omtrent ingenting offensivt. Så det jo ikke rart at, at Viking sliter. Men samtidig så vet vi jo hvordan Mjøndalen Vi vet vi har spilt mot dem I Obos I 2018 og I Elitserien I 2019, så det et lag vi kjenner godt. Så jeg synes jo at vi kunne kanskje klart å angripe kampen litt annerledes og prøvde gjerne å spille litt mer gjennom midtforsvaret til Mjøndalen. Det ble mye ut på kanten I dag, og det fungerte jo ikke med de hodesterke stopperne som Mjøndalen hadde. Mm. Berisha også sa noe om det, at han så helst at det var mer spill I midten. Så. Mm. Mm. Nei, men det et godt poeng. Det jo ikke et overraskelseslag, eller de spiller ikke på noen overraskende måte Mjøndalen I dag. Det en kjent inngang til kampen der, absolutt. Vi har jo snakket tidligere om andreomgangene, og det jo en kjent sak at andreomgangene I kampene mot Brann og Bodø Glimt var ikke spesielt bra. Hva tenker dere I dag, første versus andre omgang? Det var jo kjekkest I første omgang, selv om de slapp inn et mål. Jeg synes andre omgangen, det bærer også litt preg av at dommeren mister kontrollen på kampen. Ja. Så det blir mye oppstykket spillet, og I det hele tatt, dommeren jo et eget kapittel I dag. Men det jo ikke derfor at Viking ikke vinner, men... Hva han heter han, dommeren, I dag? Det vel Kai Erik Sten, tror jeg.
For vi skal jo prøve å fokusere på liksom, det positive å være konstruktive og ikke hakke for mye på dommerne, men... Vi gjør det litt nå likevel. Du, i dag, altså, ja, det... noen var veldig negative til Rohit Sagg i forrige runde, ja. Kampen mellom Vålerenga og Stabæk. Ja. Jeg har ikke sett noe... Altså, Rohit Sagg gikk ut etter kampen og sa... uttalt seg og sa noe feil. Mm. Jeg har ikke sett noe fra han, nei. Erik Sten, i dag. Men det som jeg lurer litt på er om de har blitt enige før sesongen om at de skal slå veldig hardt ned på alt de tror er filming, for nå fikk Viking 2 gule kort i dag. Med Høyland, og hvem var det? Berisha. Berisha, ja. Og så fikk jo Sjala det nå sist kamp på søndag, så det er jo 3 gule kort det på 2-3 dager, så det, jeg vet ikke om det er tilfeldig, eller om det er noe de har tenkt å slarte ned på. For Sjala var det nevnte, var det Stabæk-Vålerenga? Ja. Det de har snakket om, at de har sagt til liksom, media på dommermøte før sesongen, at de skal beskytte spillerne. Ja. Slå ekstra ned på farlige ting. Som for eksempel slag mot spiss i duell fra keeper. Som for eksempel høye knotter inn i hovet til... Ja, dere skjønner hva jeg snakker om her. Ja, det var Berisha her som fikk knottene i skulder-hode-regionen, var det ikke det? Mm. Da er det deilig å ha en 2 meter lang mann fra Florø som gjør det samme. Nei, men, jo, men det, er ikke like stygg, den er ikke like stygg. Det er jo... Ja, unnskyld. Nei, det er jo bare noe med linjer da, at man må ha en linje, og det er det dommeren her virker, det virker som en veldig tilfeldig dømt fotballkamp. Mm. Man ser gjerne store kamper i Europa, og så skjønner man hvor dommeren har lagt lister for denne kampen. I dag så skjønner man virkelig ingenting, og det er klart, nå er jo jeg subjektiv, jeg glad i Viking, men her, det er to ting her, det er på en måte dommeren har både disse kampavgjørende situasjonene, som er ganske grusomme og feil. Man har dette målet vikingskåret, der det blir straffe, og senere i kampen så er det tydelig at dommeren da kvier seg for å gi en andre straffe til viking, som er helt tydelig når Pereira blir meid ned. Han er på vei ned for å hente ball, kan spille inn foran mål, og blir bare meid ned, men dommeren dømmer ikke straffe på det. Og så har man disse her stemplingssituasjonene, der den ene er oransje, den som Berisha får i skuldra, og så kommer det etterpå når Hove bare uheldigvis er litt høyere enn han andre, og når du, liksom, når du treffer en i hodet med låret ditt, eller rumpa, så skjønner du at du ikke er høyt opp med foten, du er bare veldig mye høyere enn en spiller som bøyer seg litt ned. Ja, og han setter foten for, altså han har hele veien foten foran spilleren, det er aldri snakk om at de knottene møter spilleren, sånn som det skjedde med Berisha. Så jevnt dårlig av en dommer, som du ser det jo på hele typen da, eller, altså ikke på typen, men han under kamp, at der er det mye som spinner opp i hodet på han. Han skjønner at han dømmer en dårlig kamp, han har mistet kontroll, han prøver å kompensere med avgjørelsene sine. Og så skal han ikke, altså skal han absolutt ikke kompensere, altså det er sånn, det blir hele veien feil, og det... Den omvendte kompensasjonsdømming er et veldig vanskelig psykologisk konsept, men mange dommere sliter med det. Og fra han dømmer det gule kortet til Berisha, så ser du på han. Altså, da er han preget. Og når han da i neste situasjon, ett eller to minutter etterpå, klarer å blåse straffe mens ballen går i mål, så ser du også at det er preget han. Ja, for da prøver han å kompensere i Viking sitt favør, fordi han akkurat har gitt gult kort til Berisha for en tvilsom filmesituasjon. Nå ranter vi mye om dommeren. Jeg tror jeg skal prøve å si siste ord om den saken. Mm. Det er bare at alt dette her kulminerer jo i Bell sin klokkerene takling, 3 minutter på overtid. Det er den reneste taklingen du noen gang har sett. Det er jo ikke taklingen engang, han tar ballen. Ja, Bell er først på ballen, og han breiser i ballen ut til kast, og så kommer den spilleren dundren inn i han etterpå. Og så er det frispark til Mjøndalen. Så det her, altså vi vet jo at alle dommere ser kampen på ny, men her tenker vi 2 kampers karantene for dommer, og så kan han se denne kampen ekstra mange ganger for å skjønne på en måte hva han må rette på. Ja, og så kan vi jo bare si til, altså spesielt Tommy Høyland, men også Berisha, altså ikke veiv sånn med armene når du dette. Den første til Berisha er ganske klar play on, men han gjør mye ut av det, og det straffer seg. Mens den andre til Høyland er vanskelig å se. Den ser mer ut som filming, fordi han kaster armene opp. Ja. Det er litt teatralsk ut, kanskje. Yes. Så. Men igjen, altså, vi klager på dommeren, bare fordi at han har en veldig dårlig kamp. Og Viking her må jo også skape mer. Det er vi alle enige om. Men i første omgang, Viking skaper litt da. Vikstøl kom inn, som jeg var veldig glad for. Mente Pereira ikke har levert så bra de siste kampene.
to farlige sjanser på Vikstøl. Er det, hva synes dere om venstrebekken vår som senere da måtte spille stopper? Vikstøl var forsovet. Han hadde noen litt stygge feilpassninger underveis i kampen, men sånn totalt sett så synes jeg han leverte bedre enn det Pereira har gjort i de to første kampene. Men det er noe med det at det er gøyere å spille med en 20 år gammel lokal gutt enn en sørlending som er litt på tampen av karrieren. Ja, jeg skal si begge de to er gøye spillere. Jo, og det var jo fantastisk kjekt at han opprettholdt kortstatistikken sin, han kjekke Rolf Daniel. Fikk et gult kort. Jeg tenker litt, hvis du skal se det i et litt lengre perspektiv, så håper jeg jo at Adrian Pereira blir det permanente førstevalget, men sånn som det har sett ut til nå, så tror jeg det var lurt å gi han en liten heads up på at det er faktisk flere som kan spille venstreback, at han ikke har den posisjonen permanent. Ikke eier han. Og det er jo tett kampprogram. Ja. Så det kan jo godt være at et bytte ville skjedd uansett. Interessant og kanskje litt sånn rullering på troppen i dag, som vi kjenner Bjarne Berntsen, blant annet var vel ikke Furdal i troppen, og nye spillere fikk sjansen. Vi spilte jo også, da gikk ut i en 4-2-3-1-formasjon. Hvordan synes dere det fungerte? Jeg synes det fungerte ganske bra. Mye bedre enn det 4-4-2 har gjort, i hvert fall i de treningskampene vi har sett. Mm. Det er jo en formasjon som Viking, altså 4-2-3-1 er jo en formasjon som Viking kjenner ganske godt, og har spilt mye de siste årene. Så jeg var fan av det, og vi begynte jo å spille mot Mjøndalen. Mjøndalen kom ut i en 4-4-2-formasjon fra start av. Det håndterte vi ikke så bra. Og så var Mjøndalen seg, vi kunne jo faktisk høre på TV-en at Vegard Hansen roper at nå legger vi oss ned og spiller 4-5-1, trekker en mann trekker ned. Og da ble Mjøndalen veldig baktung igjen, og da tok Viking fullstendig overhånd. Det var jo da utligningen kom de siste 20 minuttene før pause i første omgang. Så sier Vegard Hansen i pauseintervjuet at nå kjører vi en mann frem og spiller 4-4-1-1. Og da ble de litt mer offensive, og da klarte ikke Viking å komme så nærme 16-meteren til Mjøndalen. Så det var ingen tvil om at Viking passet best å spille mot Mjøndalen når det var 4-5-1 Mjøndalen spilte. Ja, de ligger jo hele veien lavt da. Det er jo sånn, vi vet jo hva det kommer med. Ja. Og den grunnen til at de, som du sa, tar at de har sluppet inn bare... Altså, det er bare i dag. Ja. Viking er første lag som skårer på Mjøndalen i år. Ja, ja. Det er jo noe å ta med seg. Det er jo faktisk noe å ta med seg, og de burde hatt flere mål. Det var en god kamp av keeper. Ja, han var god. Han var skikkelig god. Jeg synes jo at, som jeg sa tidligere, Joe Bell var god i dag. Han var tett oppi. Han lå jo som en av de to sittende, men inntrykket mitt var at han hadde klare instrukser om at han skulle være den mest defensive av de to. For Løkberg, det var nesten sånn at når Viking hadde ballen angrep, så ble det til en slags 4-1-4-1. At Løkberg gikk frem og la seg ved siden av Sondre Aukland. For Sondre Aukland holdt mye på venstre sida. Ja. Der Viking faktisk skapte ganske mye, sammen med Jefferson de Sousa. Ja. Så, nei, det var veldig tydelig, ja. Så trakk Løkberg ned i forsvar. Altså, det var i hvert fall mitt inntrykk da. Absolutt, og jeg synes de fungerte bra med de to ved siden av hverandre. Løkberg, en grei kamp på de jevne, synes jeg. Litt anonym kanskje, eller? Litt anonymt, men litt sånn på godt og vondt, fordi han har jo stukket seg litt frem med negativt fortegn, kanskje de to første... Jeg synes han var god i Bergen, Løkberg. Jeg synes ikke han hadde en dårlig kamp i Bergen. Nei, det er sant. Det var vel kanskje mest imot Bodø Glimt og i oppkjøringskampene. Men han skårte jo i dag da. Han skårte egentlig et mål i dag. Og det som var positivt med at dommeren annullerte det målet og at det ble straffe, var jo at vi fikk Berisha i gang. Og det tror jeg er greit for en spiss å få det første målet. Ja. Han hadde også to skudd til, ikke om dere husker det. Løkberg? Ja. Ja, han hadde en som han curlet. En fine del hvor det er til corner. Ja. Og så er det en stor sjanse i andre omgangen der. Yes, Løken er tilbake med de fantastiske skuddene. Jeg lurer på hvor mange skudd han har hatt opp på taket siden han kom til Viking. Han er glad i å skyte høyt. Det er bra, men det er bare å fortsette å prøve, tenker jeg, på de skuddene der, og avslutte angrepene. For det er noe med det. Du unngår jo kontering imot, sånn sett. Og vi ser jo når han får ballen der, som det er 30 meter ute, så ser du han legger han til skudd, og du vet jo hvor den ender før han har forlatt foten. Men fin straffe av Berisha, som dere var inne på for noen
sekunder siden, og der har man jo, han gjør veldig mye rett som Tommy Høiland ikke gjør rett på sin litt, ikke bare panenka, men en litt sånn dårlig panenka. Ja, nå er ikke Høiland her til å forsvare seg. Nei, det er sant. Men uansett, fokuserer både positive da, Berisha, det var ganske hardt, og det var veldig plassert nærmest stolt på roten, og da får man to av to ting som jeg vil ha på en straffe. Jeg vil at de skal være plassert, og jeg vil at det skal være hardt. Da tar ikke keeperen selv om han går riktig, og det var jo det beste eksempelet på i dag. Jeg liker best at de går i krysset. Ja, men da kan det også gjerne være hardt. Du trenger ikke chippe han i krysset, liksom. Nei. Jeg tør ikke være uenig med deg. Jeg er så streng med i samme rom for første gang på lenge. Ja, jeg merker jeg blir litt sånn usikker av å liksom sitte så nærme. Ja. Men du, når du tar skyte straffet, da er det jo, sant, du vet vi jo at den går klink hardt i krysstangen. Ja, så det har vi erfart. Det er bare det han forventer da, hver gang. Så. Det er bra. Nei, men da har vi dekket mye fra kampen her, og de største plussene har vi allerede vært inne på. Bell, altså, han var rågod, synes jeg. Og mye mer mobil enn vi har sett han tidligere. Ja. Ja, og trygg med ball. Mm. Rolig og trygg, og han også hadde feilpassninger, men det var liksom... Ja. Han tok litt tid på å komme i gang og slo et par dårlige hjørnespark, kanskje, men jeg synes det var nei. Og sånn plagsom spiller å spille mot. Ja. Mm. Han, som du ikke vil møte, for når han kommer, så er det, liksom, det er litt armer, og det er litt... Ja. Du merker at han er der, liksom. Mye klokere i måten han gjør det på enn det du ser, for eksempel David Luiz, da, bare for å ta et eksempel fra mitt... Hilsen en Arsenal-supporter. Ja, som er helt grusom å ha på laget, det er jo helt utrolig. Men det... Han er både grusom å spille mot og ha på laget, ikke det? Jo, det vil jeg tro. Men du nevnte jo litt om det, men det som også var gøy å se var Auklien helt fryktløs. En kamp som passer han veldig bra. Når han får komme gjennom midtbanen til Mjøndalen og står foran forsvaret og får lov til å operere i det rommet der, så er han veldig god. Ja. Så han, det er kjekt å se en 0-3-modell som tør å ta sånn for seg på... Jeg er god på alder, eller? Det er så sykt det min, at han er ikke. Født i 2003. Ja. Ja, nei, men det var utrolig bra å få han i gang på den måten fra start. Mye på venstre siden han opererte, og det var jo det så god. Så ønsker vi jo gjerne å se Sebu inn og to målskere. Ja, fra start vil du ha han. Fra start, ja. Ja. Han har kommet inn, men fra start, ja. Mm. Så det er jo da de tre liksom plussene våre, da. Sant, ikke? Jo. De Sosa og Bell og... Ja, De Sosa fikk jo firer. Nei, jeg skjønner ikke det, men... Ja, nå har vi smugtittet litt på Aftenbladet. Vi vil jo ha vår egen journalistiske integritet i behold. Det er sant. Og ikke smugtitte for mye i mediene før vi spiller en podd. For jeg så på... Det var vel Øyvind Jakobsen på Twitter som påpekte det at han var en av de som fikk svakest i dag. Ja. Og det kunne ikke han heller forstå. Og det var vi jo enige i. Nei, det var jo en av plussene Bell, vi hadde og Auckland notert fra kampen. Noe mer vi vil si, noen, nå har vi sagt tre store plusser, er det noen minuser som vi ikke har nevnt som vil trekke frem, eller er vi fornøyd? Generelt mer presisjon i angrepsspillet. Siste tredjedel, mye dårlig innlegg i dag. Ja. Vi skal kanskje si litt mer om neste kamp senere, men tenker jo kanskje at nå har Berisha spilt veldig mye. Mm. Det kommer kamp allerede når det er onsdag kveld, så er det 2 dager, så er det ny kamp. Mhm. Så Østensen, kanskje, eller eventuelt Høyland til neste kamp. Mm. Kommer Berisha inn og kan ha friske bein, tenker jeg. Ja. Det er absolutt... Foregrep jeg litt nå, Alexander. Du, det går veldig bra, vet du. Men vi snakker mer om neste kamp, nå etter vi har tatt vår faste spalte, som er Gjett Elveren. Og vi har fått inn et lyttertips her på Instagram, fra Doffen Moss, som mener at vi har gjort dette på en litt rotete måte, og det, den kritikken tar vi til etterretning. Det synes vi var fornuftig innspill. Men vi skal ta en kamp som er fra 2018, og vi skal jo nå da, etter denne, ja, disse forslagene til Doffen Moss, så skal vi gjøre dette på en ny måte. Vi skal gjøre det sånn at jeg sier hvilken kamp dette er til guttene mine her, og så skal de hver for seg, på penn og papir på gamle måten, skriver ned den elveren som Viking spilte med i denne spesifikke kampen fra 2018. Kan jeg jo da røpe at det er faktisk 4. november 2018. Da vant Obos. Viking i Obos-ligaen, ja. Var det mot Mjøndalen? Mot Mjøndalen. Oh. Og det tenkte jeg at det er en sånn kamp som i dag. Så tar man gjerne og igjen, eller mimre, er det jeg prøver å si, mimre litt fra denne her 29. serierunden i Obos-ligaen.
der Viking vant 4-2. Så vi bare kjører på. Jeg skal prate litt. Jeg tror jeg kommer til å vinne. Du tror du kommer til å vinne? Vi kjører på. Så skal dere få ett minutt her på å gjette disse 11. Og da sier jeg bare klar, ferdig, gå. Kan jo også da nevne at denne kampen, mens guttene mine skriver her, den vant som sagt Viking 4-2. Det første målet det skårte Mjøndalen. En litt sånn tidvis ikke så likandes kar, Gauseth, han satt inn det første målet. Må ikke røpe noen viking her, men Gauseth skårte. Og så var det også en vikingspiller som skårte et selvmål i denne kampen. Har jeg sagt til deg at jeg har problemer med å skrive når du snakker? Det er noen som ikke takler presset så godt her, hører jeg. Oi, holdt på å skrive løk. Det var feil. Nei, søren da. Stod det stille her. Noen prøver å få Løkberg inn en sesong tidlig, kanskje, for Viking. Får vi poeng hvis vi har dem bare på feil posisjon? Ja, du skal bare liste 11. Okay. Så kan det jo være at det blir en sånn kritisk forskyvning av laget da, hvis du gjetter feil. Men, det er jo du som er dommer, Alex. Du, da gir jeg dere her bare ti sekunder til. Hva heter han danske vennen vår? Ernemann, ja. Han skriver ikke du nå, Lars. Du, takk. Ok, 5. Nei. 4. Nei. 3. Nei. 2. Jeg har ikke 1. 11 mann engang. No. En gang mangler jeg på midten. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja. Ok, da er vi tilbake. Dere har skrevet ned nesten 11 mann hver. Det var en vanskelig kamp du tok. Ja, du synes det? Det var en del rullering på laget, tror jeg. Ja, i den perioden der. Ja. Kampen av... Du må ikke ta så gamle kamper. Du må ta sånn fra 2020. Helst av de som... Helst av de fra seriestarten 2020. Yes. Nei, men da vil jeg gjerne høre. Vi kan begynne på keeperplass. Torjør tar den. Austbø. Så der er dere enige. Der har vi ett poeng til hver. Even Austbøs, 2 i mål. Så tar vi fireren bak, Lars. Ja, der var jeg veldig usikker på hvem som faktisk spilte. Men jeg har skrevet Bjørsol på Ørbeken. Mm. Så har jeg tatt Nakim og Andresson i midtforsvaret. Og Viksøl på venstrebeken. Du, det er... Det er helt riktig. Det er riktig. Er det riktig? Ja. Torje, hadde du de samme? Nei, for problemet er at når jeg skulle skrive Bjørsol, så tror jeg fikk et illebefinnende eller noe, for jeg har skrevet Fjordal på Ørbeken. Han frekventerte vel ikke Høyrebekken i startoppstillingene til Viking? Nei, jeg vet ikke hva jeg tenkte på, men jeg har i hvert fall 3 riktige. Jeg har Nakki, Andresson og Vikstøl, så da leder jo du, Lars. Du har 5 av 5. Riktig. Ja. Men så spørs det. Du ga meg jo en som jeg hadde glemt. Jeg manglet 2 på midten, og så ga du meg en. Torjer, hvem har du på midten? Ernemann, Danielsen, Butici og Zlatko Trippic. Ja, så du har spist litt opp av den trearen foran, men... ja, for jeg vet ikke hvordan du vil jeg skal presentere det. 4-3-3 da. Viking sto i en 4-3-3 den kampen, men okay. Det går bra, vet du. Her har du Trippic og Butici på sidene, kantene. Mm. Mm. Lars, hadde du de? Fremme på topp, ja. Ja. Og ellers hadde du noen andre enn Torjer her? Jeg hadde Torstvedt, Ernemann og Torstvedt, og så mangler jeg en. Ja, og jeg har skal vi si alle nå, eller hvordan? Nei, jeg kan ta og si her, på den treeren på midten da, så var det Ernemann som spilte, ja. Sammen med Fjordal, så da har du jo en riktig da. Jeg har jo det. Ja, for du har nevnt han. Det var det jeg tenkte, jeg bare husker at han var litt nede på høyrebekken den kampen. Og Ibrahim Mai. Selvfølgelig. Ja, så hvor, nå har dere jo nevnt på en måte 5 av de 6 foran der, hvor mange poeng fikk dere her? Så du... Vi starter Ernemann. Ja. Ok, ja, da har jeg riktig på... Da har jeg 10 riktige, jeg da. Men hvem var spiss? Ja, 10 riktige. Høyland satte jeg på spiss. Ja. Høyland på spiss, ja. Sorry, nå har jeg rotet meg litt her, men Høyland spilte spiss, og begge av dere hadde han. Ja. Ja. Har du også 10 da? Nei, jeg har vel 9, for jeg hadde feil på Torstvedt, og jeg manglet en på midten. Ja. Nei, men da, Torje, henter du deg fint inn. Hadde du alle de 6 fremme? Ja, men bare sier det. Nei, du venter, du hadde Danielsen her. Ja. Ja, men han startet han. Nei, han startet ikke. Du prøver deg. Her er det litt gjort da. Hvem var som startet da? På midten startet Ibrahim Mai, Ernemann og Fjordal. Ja, det står jo Ibrahim Mai der. Nei, jeg står Danielsen. Jeg må passe oss her i denne spalten her. Det ble vel da 9-9. En fin 9-9.
Kan jo også da si at på benken så satt blant annet Torstøyt, han spilte ingenting i den kampen. Torstein Bø Østensen kom inn, og det gjorde også Rasmus Martinsen. Ja. Hva er det blitt av han nå? Spiller han på hinna? Eller? Brodd. Er det Brodd nå? Jeg var i hinna, var ikke det? Jeg har vært innom... Jeg vet ikke. Jeg lurer på om de jobber og spiller for Brodd nå, faktisk. Ja. Men det kan jo være en gøy, gøy vri det, å jobbe for en fotballklubb. Yes, nei, men da er vi ferdig med Jett Elveren fra Obos-ligasesongen. Mot Mjøndalen, da vi klarte å vinne på bortebane. Da skal vi snakke litt om neste kamp. Det er mot Vålerenga borte. Vi tok 4 poeng mot Vålerenga i fjor. Jeg var jo selv på den bortekampen, det var du også, Torje, da var vi der sammen. Vi går for 4 poeng på lørdag også, gjør vi ikke det? Det hadde vært en artig vri. Kanskje hvis... jeg vet ikke hvordan det skulle gå til Vålerenga, en økonomisk rot på Vålerenga, så de får et poengtrekk eller noe. Nei, men hva tenker dere inn mot den kampen? Nå har vel kanskje Vålerenga tapt akkurat nå når vi tar opp denne kampen, så har de tapt mot Odd. I sleit hvertfall mot Odd. Ja. Torjer, hva tenker du om Vålerenga-kampen? Bortekamp, hovedkamp. Jeg husker jo kampen vi var på i fjor, at de vant 4-0, og jeg... tror ikke de vinner 4-0 i år igjen. Det blir spennende å se. Vålerenga har sett ganske god ut, synes jeg, under Dag Eilef, de to første kampene. Nå skjønner jeg jo at de tappte i dag. De har jo spilt en kamp nå mens vi spiller inn denne podden. Den har jeg ikke sett. Men det blir spennende å se, altså. Jeg håper på å kanskje få en Sebulonsen fra start, som jeg nevnte i sted. Ja. Tror vi trenger noen store fysiske spillere som kan ta for seg på midtbanen. Jeg vet ikke, vil du at jeg skal tippe resultat, eller skal vi ikke gjøre det denne gangen? Vi har ikke akkurat hatt så gode erfaringer med det. Du traff jo sist, men det var jo på en jeg traff for kampen mot Mjøndalen, tippet jeg 1-1, og at det var bonden, og så snur det. Ja, så du... Jeg tror det går veien mot Vålerenga. Nå har ikke jeg sett de så mye denne sesongen. Min far er jo da født og oppvokst på Vålerenga. Han har informert meg i dag om at det var i hvert fall 3 keepertabber, mente han da, på 3 av målene, de 3 første målene Vålerenga slapp inn. Så kan du håpe at det kommer noe sånt. Men jeg tror at vi kan vinne 2-0 borte. Jeg. Hvis Iven er like god i år som han var i fjor, så slipper vi i hvert fall ikke inn mål. Nei. Og så kan Adrian Pereira gjerne ta en ny sånn Fortnite-dance, eller hva det var for noe, og score et sykt mål fra 20 meter. Nei, det blir spennende å se da med midtstopper. Om det er Vikstøl som går inn, eller om Andresen er klar, eller om det blir en av ungguttene. Det er sant. Og der er jo HV nok ute... en stund, med en strekk som jeg kjente helt fra Jåttevågen til Våland. Ja, men jeg var ikke så imponert her. Kommentatoren spekulerte i om det kanskje kunne være en strekk. Det var vel ganske tydelig hva som skjedde med HV. Det er kjipt, men du får noen andre sjansen da. Må jo se det sånn. Og det var litt, du nevnte André, sånn litt utklart hvem det blir, kanskje. Jeg vet ikke. Ja, det, han spilte jo... 90 minutter, vel, i hvert fall i oppkjøringen. Første gang på lenge. Ja. Så han er klar for kamp, tror jeg. Men om han er klar for 90 minutter, om de da, hvis han ikke er det, om de vil kaste han ut i det eller ikke, det blir jo... Ja, men jeg tror... jeg tror det blir 2-2, jeg. Nå tar jeg et resultat, ikke om det er det du vil ha. Jo, ta gjerne et resultat. Ja. Torjer, hva tror du? Jeg tar ikke resultat denne gangen. Nei, du melder pass. Jeg melder pass. Yes. Men jeg melder målet av de Sosa som har solgt flest drakter av samtlige vikingspillere denne sesongen. Ja, hvor var det du hørte dette fra? Nei, jeg hørte det både når jeg kjøpte min egen vikingdrakt på G-Sport, på Hundvåg. Det var ikke på G-Sport, det er ikke de, det er Sport 1. Sport 1 mener jeg, beklager. Ja. Og så sa jo kommentatoren det i dag også, Petter B. Trosterud. Ja, han sa det at de Sosa har solgt flest drakter. Det er ganske kult da, lokalspiller, det er kjekt. Det siste vi skal gjøre i dagens podcast er at jeg skal spørre et spørsmål til våre lyttere. Jeg kaller det et omvendt lytterspørsmål. Vi har ikke fått inn noen spørsmål her. Jeg skal spørre et ut. Fordi det jeg lurer på, jeg hører jo på en del podcasts selv, og mange av disse handler om fotball. Jeg har hørt litt på engelske og norske podcaster, men jeg savner den podcasten som best dekker europeisk fotball. Fordi man har en del... podcaster som fokuserer på England for eksempel, og som også tar inn litt fra Tyskland, Italia, de andre store ligene. Men hvis noen lyttere der ute sitter på en rågod podcast som er på et språk jeg forstår, det er stort sett bare norsk og engelsk, som dekker hele Europa, så send gjerne dette inn til oss på Twitter eller på Instagram. Der heter vi Vikingpodden.
Hvis du ikke bruker sosiale medier, i hvert fall ikke disse to, så kan du sende det på e-post vikingpodden@gmail.com. Da er vi ferdige her i kjelleren på Våland, så da gjenstår det bare å si heia Viking!